A oficina do Stig Spice, que é Bob Sabor do Spice, enchilada. Tô falando enchilada. Uns mexicanos que mais tortilla rullet rundt i fyll og badet i chilisaus. Det hørtes ikke ut som du leste deg fra noe. Jeg leser det for noe, fordi at jeg ikke liker å bli skrevet i mine egne ord. Men enchilada er en sånn meksikansk burrito-aktig lignende. Så hvis du ikke skal spise kebab, så burde du spise en enchilada. Ok? Og siden du skal spise en enchilada, så skal jeg spille en enchilada. Hva skal du spille egentlig? To be or not to be, that is the lunga. Boom boom, ba bam bam, ba boom ba da da. I smell fear. Achoo. Tak. Hva vil jeg få egentlig? Skal jeg være en savage? En ekte savage når du vil. The greatest! The greatest legends live on the stars! Jeg synes det er litt visst jævla, hva synes du? To be or not to be, that is the question. To League of Legends without a legend. You are the League of Legends and you know the legends. But you know the legends are the legend, the legend, the legend. The la, da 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 Kiss, hør på. Jeg hater jo festen her. De er så dum. Nei, de er deg. Nei, de er jo ikke det. De er faktisk helt elendige. Skjøy. Savner ikke det gamle fyr, altså? Jeg spiller det gamle fyr. Det gikk luksupport. Da er jeg glad for at jeg går det jeg går. Skal du gå sånn jalla til nå? Ja, for at du pikker luksupport. Som er jalla i seg selv. Du trenger ikke grue deg. Vet du hvem som pleier å spille Fury Army? Hvem burde jeg sagt? Det er veldig mye. Graven er høye. Kiss and tank i stedet på dagen.
svulste. Hæ? Han tenker ikke så på laget nå. Nei. Æsj. Oi da, hvorfor? Jeg vil ikke. Jeg har mer enn 230 HP enn jeg ikke så. Kommer du til å deale sånn 0 HP da? Du vet ikke, du kommer ikke til å deale mindre på min så? Nei. Ok, takk for det. Bare på monsters og champions. Det er på monsters? Åja, for ellers ville det vært OP i jungle, ok. Akkurat. God! Nå skal vi spikke av Veigar. Ikke det. Vi kjører sånn. La meg nase så. Kan vi spille mot den også? Jeg tror bare vi er med. Går questen ut snart, eller sånt? Nei, men jeg tror jeg er snart. Ja. Ok, jeg dealer faktisk ikke så lite på den. Var den ikke så stor i pentelen? Jeg skjønner ikke helt. 10% på den. Det er ganske mye. Ikke for en DPS-champion. Get out of here. Det var absolutt med det. Det er dyr, ok. Dyr er halv liv, venter. Det er ingen kopier på det her, altså. Oi, det er et smarkest da. Sju minutter til jeg dealer en normal damage. Ok. Holy Jesus. Mest. Du skal avløre. Oi. Oh, wow. Han fikk bare kulsen da. Så det er jo ganske bra for meg. Bare waven var veldig dårlig for meg, så jeg kan ha. Men jeg tror at du mistet en del, hvertfall. Jeg mistet en del, så. Det var ikke så der. What the fuck, you're... Gunnar? Det er nice. Nope. Ikke nice, Len. Hva faen er det tepen, hei? Hva er det som skjer, hvorfor? Ikke på meg, du er litt spesiell da. Ja! Jeg vet ikke hva man var med meg. Holy shit. Åh, nei. What the fuck? Den basic attacken her dealer mye damage. Den basic attacken her dealer mye damage.
Thank you. The good thing about light is it really never it actually. Go to my room and play its futuristic counterpart. Yeah. Vet du vad? Nå skal jeg prøve å ikke dø innvendig, så jeg kan faktisk få gjort frikusten. Have you ever gotten the crown with all the gems? Oh, the Nightingale. Argonian inferior. I'm no inferior. I'm the greatest race of them all. Argonian inferior. What? Nordic superior. Oh, fuck off. Well, if we have to talk about the counterparts of the outsiders. Khajiit inferior, Leo Khajiit superior. Because they can breathe underwater. Elvis supremacy. No. Jag presumerar att det var en ork som är... Då vi backar nu, tror jag. I love being basically brilliant. And because one of their little towns, it has ebony. So I can get in without actually doing anything. It's just like, oh, well, we're convinced. We're gonna let you in. Thanks. Basically everything I'm there for. Oh, it's my own people. Do I care? No. I kill them. Jeg har egentlig bare lyst til å komme meg inn til midgame og bare spamme ult, altså. Fuck, altså! Oh, nice. Oh. Nok til å gjøre det da. Men du kan bygge stopplasjen. Hva mener du med igjen? Bytte dem ikke med sånn magical footwear greier.
Propozisjonen min. Ja, men har jeg ikke Magic of Football, jeg? Ja, men du? Hva er Magic of Football? Er du større hunker enn meg? Magic of Football? Har du ikke? Nei. Har du flit på før? Ikke det sånn, ikke? Nå deler jeg normal damage. Ok. Hei, det Jesus da. Hva gjør skis det her? Jævlig kønt unge. Nei, ikke. Det var litt spesielt. Nei, ta den der. Fuck. Du vet Ignite, du klikker litt på meg. Wow, du har faktisk Ignite ned. Jævlig lint. Men de ser bare noe som de tar fra. Ja, men jeg kunne ha ikke dødd av Ryzen her. Nei, Ryzen kunne ha unngått å dødd med en masse dødd for den, tror jeg. Jeg er sikker på det. Jeg er på ham, kult. Gøt. Helvete, Jørn! Er du retard da? Nei, så åpnet den døren da. Nå er han død ikke. Trist. Skal jeg døde deg? Nei, men det var derfor jeg stusset litt. Jeg bare faen meg sett. Da har du fått deg ikke sånn for å bare innholde det. Helvete, helvete på meg. Wow, den jeg hittet ikke! What the fuck? Ok. My god. Oi, de sønner seg dem. Åh, nå ser jeg flash i før da. Jævlig trist. Det er en dag. Hvis jeg hadde gjort den. Det er rett, ja.
Den hittar man. Åh, oh, fy. I don't think so. I don't think it will bring me luck. Helvetes cheese hele tida. Det eneste fucking skritt jeg tar, så skal jeg være... Åsj. Ballvar og rent. Hva faen gjør du her? Slutt! Slutt å være høy. Det er ikke noe vits å være høy. Står sikkert i busken, det er cheese. Den token-tingen der er veldig disturbing. Så får vi prøve å zone ut det hjemme, da. Hva skal skjøre der, da? Han kaster dem så dårlig, det er faktisk så trist å se på. Åh, Jesus. Men sa du at questen går ut snart? Nei, det går ut om 6 dager. Mm. Jeg blir fuckings ignite av denne kuksugeren. Holy Jesus, han var jo sterk her nå, ja. Det er sånn man sier, bare noen halve bakvekken. Ja, bare jævlig. Herregud.
Must do it. Okay. Det är så dum damage! Håll käft för fan! Jag dräp hela Riot för den drittdesign sin. Tack, tack! Tack Riot! Jävligt bra laga! Kanske ska gå av med support. Vi får damage. Hur är jävligt dålig. Det bare finnes en måte jeg kan drepe før at du drar. Jävligt rart det. Herre Jesus, han där fyren där är ju faktiskt helt eländig just nu. Okej. Han har ju så många. Herre Jesus. Oh my god. Nei, du kødde. Du kødde, ja! Han overlevde med så lite HP. Vær så snill, drittspill! Vær så snill! Hvordan overlevde det der?
Flinters. Nice for the order. Thank you, Masuna. Thank you for the film. Thank you. Ah, there's a lot of... Did it go from that? Wow. Nice. Plus bar. Too late. Han overlevde deg. Jeg digger verden her. Overlevde deg. Så digg å leve i verden her. Skal ikke gå der, ikke mer, sant? Nå kasten bare for Heroes, eller var det for alt i verden? Nei, det er masse damage eller assist og kills. Thank you.
How did you give that cockpit? Rise wood. Fuck the hell. Oh, hi, dude. He had a sensor. Det er fra en question. Jeg tappte en game hovedsakelig fordi at Riot har sånne quests som ikke funker. Jævlig til. Kan vi si det er SST? Betyr det Rambo? Betyr det hele laget med? Ja, det er det. Jeg vet ikke. Hvor mange missions er det som?
Der er Tristan borte, ja. Bli en kjempe som heal. Uten å styre akka. Bæl og heal, alle så heal. Så har Fiddlestick under support. Sånn er det litt sånn. Det var litt kraftig. Er du klar? Fyre død. Hvorfor har du sånn spilt trash? Har den blitt forandret? Nope. Fuck, du bare tror den er kul. Mm. Det er Snow Lutus. Det er jo din bror. Fra tilbake i tiden. Ja. Det er det jeg tror vi. Hvordan er det en sigrett til deg? Fordi livet sa til meg, hei, det er et liv. Det er sånn at jeg synes det er rart. Det er liksom en rart. Det er sånn at jeg synes det er rart. Det er sånn at jeg synes det er rart. Det er sånn at jeg synes det er rart.
Ja, då blir. Oj. Det är så jävla nyflax. Fuck. Shit. Här blir det kraft. Nei, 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 det der blir jeg ikke med på. Jeg nekter. Slutt, kødd, faen! Det er ganske kult da.
Det måste vara så fort det ändå ska vara. Varför kan jag inte ha det till dig? För jag ska kalla för anti-cancer. Varför har jag ordentligt? Skjønner jeg bare. Ja. Hvorfor kommer det som rekommender dem? Fordi du burde kjøpe noen ordentlig først, jeg tenker. Får jeg et item i morgen? Er det sånn vi gjør? Jeg kan oppgradere ett av grømmene. Hvor du går, ja. Her er det camping. Spill.
Han er ute. Jeg er nesten drøk, jeg Jeg føler egentlig det her mest, Det er det mest defensive Master Yi-en har kjent i mitt liv, da. Passer jo med den. Jeg hadde ikke Vision Ward. Er det noe? Nei, nei. Nei, ok. Så ingenting i busken her, ja. Kunne ikke en basic-tekken shit. Ja, for jeg gikk inn i busken før, men det gjør det ikke så lenge. Jeg kunne kanskje... Du har ikke support-item, men derfor har du ikke det. Hæ? Du har ikke support-item, har du? Nei. Prøv å få Arden. Da har du Ancient, ja. Det ser ikke jævlig bak. Hva er det du gjør her? Ok.
Fuckis, jeg skal ikke gå toppen mot en elfa etter du er stygg i hodet, eller? Skal du drepe deg selv? Ja, skal du. Pinge siste, tenker jeg. Men faen er som skal sitte og face opp med elfa din nå? Ikke som stekker så mye armer at det ikke er artig engang. Klart du er en tydelig sett. Nice. Jeg har fått pushet lane sånn. Det hjelper meg veldig mye. Nei. Hvor som topp? Hvor tar han topp? Heid, Gud, da. Nice champion, jeg liker han så mye. Han er så nice å spille mot, ja. Kan ikke gjøre noe mot han. Jeg synes det. Jeg går fort, ja. Jeg liker hvordan Q-en min bare gjør til sånn at han ja, ikke gjør en dritt forskjell. Fordi han ble opp til en boble, det, jeg tror ikke stoppe den jævla snurringen hans. Thank you.
just... I never really bugged farming out. What the... Hide it, damn it, okay. Okay, you get damage, eh? Damage. Yeah, the AWP, eh? Yeah, an AWP, yeah, an AWP. Boom, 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 boom. Oh, you damage. Der var han, ja. Folk er veldig rart, ja. Det kommer galt, ja. Nå er tid til å svinge. Så jeg skal vel springe etter meg, nei? Kult. Ha det. Nei, jeg må ta bort litt av det nå. Nei, ta for meg selv. Da. Helvete. Fucking fog of war. Hater ditt, nei. Jeg tror jeg kunne gått i fog of war når de fuckes i combat. Det er så stygt jeg hater. Cheeky mechanic. Det er egentlig backer først. Igjen, men... Jeg tror vi skal bare backe. Sure. Så det er vi ikke mister, nei. Da kan han få til skålen. Fett, ikke det. Da spør jeg.
Jeg må bare fortsette hele. Der det en fucking skræl, jo. There's always another way. Det er Malfoy, så nå slipper jeg å bry meg sånn skikkelig dritting. Så de også har mye... Å, de har en to skikkelig dritting, så herregud. Hva er det? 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 Jeg tror ikke vi vinner. Nei, det er ikke. Men jeg kunne kanskje tatt dere nå. Jeg tror ikke det er noen verdelen. Vel, save Baron gjør vi uansett ikke. Jeg tror han mist Baron før vi rekker. Ja, vi mister Baron nå. Ja. Så save Baron var ikke noen... Holy shit. Jeg fikk en prosjektil fra meg, sånn 50.000 lyser unna. Det at han er så kjapp, holy Jesus. Vil man miste recallen sin hvis man gjør det? Hvis den går ut mens man recaller. Nei, den har noe hvis du recaller når du prøver å ta den. Ja, jeg har bare lurt på. Eller sånn at vi kan prøve det, sånn at han... Thank you.
ok, ja da. That's pretty good. Hey, I'm a free, I have a random medic. Wouldn't die in the film, Det kommer en ulti. Så jeg tok for Februari? Nei, jeg tror ikke det funker sånn. Nei? Nei, jeg tviler. Ja. Ja, konsekvensen av handlingene dine er ikke mine. Det er konsekvensen av handlingene dine, ikke mine. Ja, det er konsekvensen av handlingene dine. Åja, først jeg avlegger det så bedre, nei? Hva tror du? Ja, nei. Ja, du bør vite hva det betyr. Nei, jo. Zeg maar. Nei. Heb jij al die kleine flessen hier staan? Heeft er iets meer eten gehad? Ik weet het niet. Dus jij beweert dat het nog allemaal mama's fout is, dus je ziet niet jouw eigen aandeel in de situatie per vandaag. Nee. Daar werk ik mama's aan. Ja. Okay. Ja. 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 Zorg je dat jij Nee. Wow. Never look Christian Plank. Nee. Kassad. Kassad? Mm. Ingenting. Holy shit. A cracker wrist som er med en elefant. Ja, elefanter gjør det. Veldig mye. Jeg visste ikke. Thank you.
zou je echt zo de avond begin. Ja. Maar ik zou ook kunnen testen of het goed is in de middag. Ja, ik hoor op het adres van hem. Ik zal kijken of de tafel ligt. En wat doe je aan morgen? De high. Wil je die witte grijze trui er ook mee? Wil je drie truien bij, klopt toch? Ja. Zie je me? Het is een goede lage maat. Dus je bent een lage maat persoon? Ja. Det går litt vel her, Megge. Yes.